og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro. Jeg Pia. Og i dag skal vi snakke om strømpa. Vi tenkte vi kunne vise dere noen forslag til hva dere kan putte i strømpa hvis dere skal lage en strømpe til en venninne, eller hvis dere skal lage strømpe til mammaen deres, sånn som jeg og Guro skal, eller bare litt sånn generelle ideer hvis dere trenger dem. Det første man trenger er en strømpe. De her kjøpte vi i fjor, men man kan fint bruke bare en tights eller en strømpebuks man har hjemme. Man trenger jo ikke en sånn fancy strømpe sånn som vi har. Men vi hadde veldig lyst på sånne ordentlige sånn, for det her er sånn du ser på amerikanske TV-filmer og serier og sånne ting. Vi skulle bare ha den peis vi kunne henge den på. Ja, og det har vi ikke. Med i strømpa så hører selvfølgelig et sånt julehefte med. Det her er bare knoll og tått. Jeg tror det er favoritten min av de juleheftene. Mino. Man kan også legge med et blad, fordi det er ikke alle som synes juleheften er like spennende, så da er jo et moteblad eller et hårblad sånn som det her er alltid like greit. Du har jo også bøker du kan putte i strømpa. Det her er en bok jeg ikke har fått lest enda, men en julebok for eksempel er jo helt perfekt gave til strømpa. Og da må du selvfølgelig pakke den inn, for da er det morsomt å ha noe å pakke opp også på julaften morgenen, som kan få deg til å klare deg til du har spist middag og gavene skal åpnes på julaften kvelden. Det er alltid også veldig moro å få litt sokker. Vi kjøpte julesokker i fjor, og har kjøpt julesokker i år også, så sorry mamma, hvis du ser den her, så ødelegger vi litt av overraskelsen. Men vi sier ikke hvem av de her du får. Hårbånd, eller luver, eller votter, eller handsker, eller noe sånt, nå er jo også en fin ting å putte i strømpa. Det er årstiden som vi trenger det. Akkurat det her har jeg ikke laget selv, det skal jeg ikke skryte på meg. Men hvis du klarer å lage ting selv, så kan du gjøre det. Jeg har kjøpt det her på et marked som vi var på, og bare, for det første så elsker jeg den fargen her, men så synes jeg den detaljen her med det hjertet var bare kjempefint. En annen ting som er veldig hyggelig å få i strømpa er jo en liten personlig gave som passer personen du skulle gi til akkurat. Og hvor perfekt det her hadde vært for meg, Guro, er et klart eksempel, for at Guro kjøpte de her til vårs på Rustad, og mamma ble litt skuffet når hun så dem, for hun hadde sett dem på Rustad og tenkt å kjøpe dem til vårs hun også, og legge strømpa, men Guro var litt kjapp. Ja. For å balansere ut mot godteriet som helt klart sikkert kommer til å ligge i strømpa, så kan man også legge med en frukt. Altså, jeg liker ikke clementiner, så gi meg en annen frukt helst. Men bortsett fra det, så da kan man føle seg litt sunn på julaften. Også hvis man spiser den først, så kan man bare spise godteri etterpå. Kan man spise den her etterpå? Det er min unnskyldning. Fordi hvilken strømpe, eller altså tåler du ikke nøtter, så ikke legg marsipan i strømpa, men våre strømpe har alltid marsipangris. For sminkeelskere, sånn som meg og Guro, så hadde jo også en sminketing, eller en liten sånn gave, det går jo igjen sånn som med boka, eller hårbånd og sånne ting, men en sminkepalett for eksempel. Legg en sminkepalett eller en annen sminketing i en gave til en jente som elsker sminke, så tror jeg det kommer til å bli veldig populært. Og det siste forslaget vi har er en fin julekopp. Dette er en sånn julekoppen, står det på den faktisk. Med litt rett i koppen kakao oppi. Det var noen av våre tips. Har du noen andre, så legg igjen i kommentarene, så kan vi på en måte hjelpe hverandre hvis vi har en strømpe vi skal lage. Som sagt så skal jeg og Guro lage strømpe til mamma i år. Mamma skal lage strømpe til oss, Guro skal lage strømpe til Petter. Det er mange strømper som skal lages i år. Så legg igjen en kommentar hvis dere har andre forslag å komme med, og så sier vi bare tusen takk for at dere så på, og så ses vi i morgen. Ha det! Pia og jeg synes jo aldri det er feil med en liten... Det kommer helle! Hva med å putte en sånn her i strømpa, kanskje? Nei, jeg hadde ikke tenkt om jeg hadde fått en sånn strømpa, ja, hva sier jeg med det? Jeg har tre stykker her da, du trenger ikke å legge tre stykker i lumpa. I lumpa, ja. Ikke legg noe i lumpa. Der skal sylta og sennepen være.